Vet du hvordan en egoist ser ut? Eller en gigantisk dust? Ja, vent et øyeblikk, så skal jeg vise deg. Ok, det finnes to alternative måter for deg å få se en egoist eller en gigantisk dust på. Det ene er at du bare holder deg her og kikker litt på dette vesenet her. Ja, her har du en one of those. Alternativet er at du går på badet, låser døra bak deg, slår på flomlyset og kikker deg i speilet. Ja, da får du se en variant til. Vi er på en måte i samme klasse, og du. I går var jeg på møte, kveldsmøte klokka 6, og jeg hadde snakket litt med Gud før jeg dro og bedde han om å få lov å være til ære for han. Ja, i hvert fall burde jeg ha bedt om det. Jeg er litt usikker på hvordan jeg ordet meg. Det var et flott budskap som ble formidlet. Husker jeg noe av det i dag? Det handler, for å si det enkelt, så det jeg setter igjen med det er at Gud klassifiserer oss ikke i store og små syndere. En synd er en synd, ferdig snakket. Å gå på snørra er å gå på snørra. Du går ikke mye på snørra eller litt på snørra. Det kan selvfølgelig være mye blod og lite blod, men har du nå gått på snørra, så har du gått på snørra. Så det hang ved meg i går kveld når jeg skulle gå og legge meg, og det var liksom det jeg våkna med i dag til morgenen, at snakk om å gå på en smell igjen. Jeg burde jo vette bedre, altså. Det var så ut. Men det var en klassisk egoistisk greie. Jeg ble minnet på om Gud, hva jeg burde gjøre, og så unnlot jeg elegant å høre på det, og så kjørte jeg mitt eget løp. Atter en gang. Så tenkte jeg det at hvordan skal det her gå? Og så var det altså denne bibelteksten som da hører til denne dagen her. Og den var til å begynne med tung. Jeg skjønte egentlig ikke et kvekk, det vil si jeg skjønte jo for så vidt et kvekk, men den var tung, tyngre, tyngst, og så videre og så videre. Og så skal jeg lese den til deg. Den har sin sjarm. Starten, bare starten er jo helt fantastisk. Hva skal vi da si til dette? Ja, det lurer jeg også på. Er Gud for oss? Hvem er da imot oss? Dermed er det scenen satt. Gud er for meg. Han er på mitt parti. I går var ikke jeg helt på hans parti, men han var på mitt parti hele tiden. Og jeg tror nok han satt der og på en måte tenkte det at ja, det får ta den tiden det tar dette med han, Knut. Men Gud er tålmodig med meg. Ufattelig tålmodig. Så når jeg da klarte å ta inn over meg det her, om Gud er for meg, hvem er da imot meg? Hvis Gud er for deg, hvem er da imot deg? Ok, men er det noen betingelser for at Gud skal være for meg? Ja, la oss lese videre. Han som ikke sparte sin egen sønn, men ga han for oss alle. Hvordan skulle han kunne annet enn å gi oss alle ting med ham? Ok, der er det altså noe jeg må ta inn over meg, noe du må ta inn over deg. Hva betyr det, ikke sparte sin egen sønn? Jo, han lot Jesus dø på korset. Gud i menneskeskikkelse døde på et kors, som jeg har sagt mange ganger, men som jeg tydeligvis trenger å minnes på om gang på gang på gang. Det som skjedde på korset, for meg og for deg, hvis du vil det. Hvis du vil at det skal bety noe for deg. Så jeg tar det innover meg igjen. Gud døde på korset for meg, for alt det dumme jeg har gjort. Også det dumme jeg gjorde i går. Det egoistiske som jeg gjorde i går. Hvordan skulle han kunne annet enn å gi meg alle ting med Jesus? Hva er alle ting? Det er blant annet det å innse at jeg er reddet, jeg er frelst, på grunn av det Jesus gjorde på korset. Atter en gang er jeg dratt opp på det dype dynn, fordelvelsens grav, og beina mine er satt på en trygg klippe. Hvem vil anklage Guds utvalgte? Jo, det er nok av de som, blant annet den eller det onde, noen ganger omtalt som djevelen. Han bruker sånne muligheter som det her. Hver gang jeg går på snørra, hver gang egoismen min seirer, så applauderer han i sin verden og anklager. Men Gud anklager ikke. Hvem er den som fordømmer, står det? Ja, det er ikke Gud. Gud er den som rettferdiggjør. Wow! Jeg står altså rettferdig innenfor Gud. Ja, ikke på grunn av mine handlinger, men på grunn av Jesus sine handlinger. Kristus er den som er død, ja, mer enn det. Som også er blitt reist opp, som også er ved Guds høyre hånd, som også går i forbønn for oss. Når jeg har gått på snøra, når jeg har latt dustet
færen mine får lov å handle, så er Jesus på plass imellom meg og Gud. Går i forbønn for meg hos Gud. Hvem kan skille oss fra Kristi kjærlighet? Ikke noe annet enn jeg selv, hvis jeg lar den onde få plass. Eller det onde. Trengsel eller angst eller forfølgelse eller sult eller nakenhet eller fare eller sverd. Nei, uansett hvor ille det er i livet mitt, så er det ingenting som kan skille meg fra Guds kjærlighet. Jeg blir stadig vekk minnet på om hvor avhengig jeg er av den. Som skrevet står, for din skyld drepes vi, altså jeg og du, hele dagen. Vi blir regnet som slaktefår. Det henter jeg fra salme 44, der salmedikteren på den ene siden tar opp at Gud er med sitt folk Israel. På den andre siden så sier han det at til tross for at vi holder oss nær til deg, så går ikke alltid ting sånn som vi skulle håpe. Og jeg tenker det at sånn er det i mitt og ditt liv også. Det er ikke alltid ting går etter oppskrift, etter min oppskrift. Og det sier meg bare en ting. Jeg er bare mer og mer avhengig av Guds nærvær. Og å bli opplært til å bli kjent med Gud. Til å bli mer og mer lik Jesus. Så står det videre, men i alt dette vinner vi mer enn seier ved ham som elsker oss. Ja, det var som han sa, en som en taler jeg hørte på for en drøy uke siden, at alt det vanskelige, det ser han tilbake på som ledertrening. For jeg er viss på at hverken død eller liv, hverken engler eller krefter, hverken det som nå er eller det som skal komme, eller noe makt, hverken høyde eller dybde eller noe annet skapning, skal kunne skille oss fra Guds kjærlighet til Jesus Kristus vår Herre. Fantastiske ord og min trøst. At jeg roter meg bort, at du roter deg bort. Det er sånn det er å være menneske. Men Gud roter seg aldri bort. Han er alltid der. Og han bruker alt som skjer med oss. Så lenge vi holder oss nær til Gud. Så lenge vi klarer å innse at uten Gud så er det ingenting igjen. Så lenge vi holder fast ved det, så er det ingenting som kan skille oss ifra Gud. Ingenting av det som kan rokke oss i verden kan skille oss fra Gud. Jeg vet ikke om det er var meningsbærende for deg, det jeg har sagt nå, men det har kvernet litt i hodet på meg i formiddag, og det er meningsbærende for meg også. Kan du jo sjekke det opp selv og lese de ordene om igjen og om igjen. Det står i Paulus sitt brev til romerne i det 8. kapitlet, vers 31-39. Ha en velsignet, flott mandag i Guds nærhet.